dine hender i sjandar akiyar yadar og sandar. Amen! Wow! Da var det, vet du, full fart! Glory to God! Riktig, riktig god kveld, må jeg si. Jeg litt sein på, men ikke det bedre det å være litt sein enn aldri. Jeg bare beklager det at jeg nå har jeg... Det har vært litt tid nå mellom hver gang, fordi at nå har jeg hatt masse annet å gjøre, vet du. Yeah. Så det mye i gruppa her, det mange, mange... Det mange behov som skal dekkes. Amen. Og så jeg bare en. Så sånn det. Så det mange som jeg skriver med og prater med og sånt nå. Amen. Så det det, vet du. Men jeg kunne ønske av hele mitt hjerte at jeg kunne komme her oftere og så forkynne for deg, forstår du. Amen. For det så stort, og jeg bare elsker det å gjøre det. Halleluja. Så det det jeg ønsker å gjøre. Så... I dag så ønsker jeg også bare fortsette med den forkynnelsen som jeg har hatt tidligere. Husker du det? Det en stund siden nå. Så har jeg startet med, en forkynnelse som heter Guds... skal vi se her. Tenk å stå her og ikke huske hva jeg skal prate om. Det går litt rundt her. Ja. Guds plan for bruden. Guds plan for bruden. Det det jeg ønsker å prate med deg om. Fordi at bruden, det meg og deg. Gud elsker meg og deg. Altså Jesus elsker oss. Og han ønsker å gifte seg med oss. Nå må vi tenke slik med en gang. Og så si det at vi dette her åndelig bilde på en mann og en kvinne. Forstår du meg? Så at på den måten elsker Jesus oss. Vi en ånd og han bare vil gifte oss sammen med oss. Så vi bruden, forstår du. Så det det handler om. Så hvilken plan har Gud for bruden? Amen. Halleluja. Og det det vi går igjennom nå. Og da har vi gått igjennom forskjellige ting. Sånn som handler om når Moses tok med folka ut fra Egypten. Det var Guds menighet. Det var bruden. Menigheten bruden. Så Gud tar med seg ut av Egypten. Det betyr at Guds folk skal ikke være i slavarbeid. Vi skal ikke være under slaveri, tvang, deprimasjon og nerver og angst og slit. Bekymringer, det vil ikke Gud at vi skal være der. Gud vil ha oss ut av problemene og inn i hvile, fred og glede og kjærlighet. Det Guds plan. Han vet at vi skal ha det bra. Du skjønner at vi hadde det bra her i verden før Satan kom og laget forbannelse i verden her, forstår du. Så vi skal tilbake der. Så derfor så det jeg prøver å gå igjennom nå, forskjellige ting i Bibelen. Nå har vi gått igjennom det at Moses går igjennom ørkenen og tar med folk ut fra ørkenen, forstår du. Og det handler om at bruden som menigheten, den aktiv, den på vandring, den går, den har gått i 40 år gjennom ørkenen. Og bruden som Guds menighet, de har vært i fight, de har slåss mot fiender. Og drept konger og land, og så har de inntatt land, forstår du. For Satan har stjert denne verden her, og vi skal ta den tilbake og gi den til Gud. Og da vil Gud sørge for at de rikdommene kommer over vårt liv, når vi går i lydighet. Det det som meningen, forstår du. Så alt dette her en impact som Gud har gitt meg, når det gjelder livets ministry, det gjelder bygging av menighet, og hvordan vi skal til vår sin menighet, forstår du. For det første, Gud ønsker lydighet, for da du i velsignelsen. Du i ulydighet, så du i forbannelsen. Der Bibelen delt. Verden og hele, alt sammen, hele systemet delt der. Forstår du? Så Gud, vi har bruden, Guds menighet, inn i lydighet, og da velsignelse. Når vi der, så vil Gud sørge for resten i ditt liv. At du ikke mangler noe, forstår du? Amen. At vi lydige og gjør det Gud sier, og da skal vi ikke mangle noe. Men det en bit for vårt der. Gud gjør ikke alt. Men Gud trenger deg og meg til å gjøre hans ord. Og det det at Satan har stjert alle hedningene. Gud elsker dem alle sammen, og Gud vil ha dem tilbake. Det det handler om. Så og når hedningene har kommet tilbake, så vil landet også komme tilbake til Faderen. Så jeg kan ikke ta det landet her fra kongen, vet du, og så gi Norge til Gud. Det ikke sånn det funker. Jeg elsker hedningene nå, jeg setter dem i frihet, og Satan bare forlater deres liv, og de blir frelst og født på ny.
Og det som skjer da, det det at de kommer tilbake, og da blir landet overtatt av Gud, forstår du. Amen! Så det sånn det Det var litt av innledningen, men nå har jeg masse å gå igjennom. Fordi at det jeg tenkte jeg skulle gå igjennom nå, det heter om Esra. Det å bygge Herrens menighet som Esra. Og det stort, vet du. Halleluja! Amen! For nå har menigheten blitt tatt ut av Moses, vet du. Halleluja! Og så gikk vi gjennom David og motstanden. Og David, han kjempet, vet du. Han reiste rundt og kjempet, og så overtok en land og sånn han også. Amen! Så det menigheten som kommer på plass her nå. Halleluja! Så nå har jeg, så nå, i det her jeg skal forkynne nå, det var bare noe greier på skjermen. Det heter bygge Herrens hus som Esra. Og jeg kan si det at der det starter, så har Israel vært ulydig Gud. Israel var ulydig Gud. De begynte å bli glad i verden. De hadde egne husguder i sine hjem og boliger. Og de, på den måten så drev de hor mot Gud. De hadde guder overalt. De hadde guder på soverommet og stuen og overalt. Så hadde de forskjellige typer guder. Som sånne dokker som de bar til. Og det her likte ikke Gud. Hans vrede ble tent. Han var imot det. For Gud så finnes det bare en Gud. Og det sant. Det finnes ingen andre Gud. Og det var han som hadde gitt dem landet. Forstår du? Så dette her handler om at når Guds vrede ble temt imot dem, for Gud talte til dem flere ganger med profeter, så sa, nå må dere hive ut de steingudene der, så tilbe den levende Gud, den allmektige. Hvis ikke så blir hans vrede tent. Og de ville ikke høre. De heller drepte profetene og jaget dem. Og de ville ikke stoppe å tilbe dokkene sine. Da kom det kriger her, for da ville Gud snu dem ryggen. Og da kom det kriger her mot, det var babylonske krigere, som kom imot kaldere. Har du hørt om det? De kom imot Egypt. Nei, imot Israel. Og de tok landet deres til eie. De knuste hele byen. De la dem i ruiner. Hele byen. Forstår du meg? Og det som skjer her nå, det det at de blir satt i fangenskap. Babylon tar Israel til fange, og de slave i Babylon i 70 år. De slave i et land fordi de tilba guder. Og det betyr det nå at da de ville ikke ha den levende guden, så den levende guden gikk vekk. Og for at de ville tilbe dokkene. Og når de gjorde det, så kom Satan inn med en gang, med sine kriger her, med gusen i ryggen. Da kom Satan til med en gang, og han begynte å ta Israel, forstår du? Tar Israel med en gang. Så de ble satt i fangenskap, forstår du meg? Og det som skjer nå, det at de har tilbedt nå, de har ropt og skriket etter hjelp av Gud i fangenskap, i slaveri. Og etter 70 år, så har Gud fridd dem ut fra fangenskapet. Og så kommer de tilbake til Israel, og så ser de det alt sammen ligger bare i steinruiner, hele byen deres. Forstår du? Og det her det begynner, det vi skal gå igjennom nå. For nå handler det om at de skal gjenoppbygge hele menigheten, forstår du? Og det etter 70 år. Så nå, da går vi inn i første, i Esra-bok, kapittel 1, og vers 1-7. Og da skruer vi ned med lyden, vet du. Så da går vi gjennom Esra, ja. Det kapittel 1, vers 1 og vers 7. 1-7. I det første året til perserkongen Kyros vekte Herren perserkongens Kyros ånd. For at Herrens ord ved Jeremias munn skulle gå i oppfyllelse. Derfor sendte han ut en kunngjøring over hele riket sitt. Og han skrev den også ned og sa, så sier Herren Persias konge, Herren, himmelens Gud, har gitt meg all jordens kongeriker. Han har befalt meg å bygge et hus for ham i Jerusalem, i Judea. Amen. Halleluja.
Vær blant dere som tilhører hele hans folk, må Herren hans Gud være med ham, og la ham dra opp til Jerusalem, Judea, og bygge Herrens Israels Guds hus. Han er Gud, han som er Jerusalem. Vær den som igjen, vær den som er igjen av noe av bostedene hvor han bor hen. La mennene på stedet utstyre ham med sølv og gull, og gods og budskap i tillegg til frivillige offergaver til Gud. Guds hus i Jerusalem. Overhodene for fedrene i Judea, Benjamin og prestene og levittene, sammen med hver den som var på vakt av Gud sin ånd, gjorde seg klar til å dra opp for å bygge Herrens hus i Jerusalem. Alle som bodde rundt dem skaffet seg gjenstander av sølv og gull med gods og budskap og kostbare ting i tillegg til alt som ble offret. Kong Kyros hentet også ut alle gjenstandene som hørte til Herrens hus. Dem var det Nebukadneser hadde tatt fra dem i Jerusalem og satt dem inn til husgudene sine. Amen. Dette her handler om at nå tar Esra og reiser seg opp, for han skal gå tilbake etter fangenskapet og bygge opp Herrens tempel igjen. Og det Gud hadde gjort med kongen som var i landet, Kyros, så stod det, Herrens ånd hadde vekt opp Kyrons ånd. Det betyr Gud hadde talt til Babylons konge. Babylons konge trodde ikke på Gud, han var ikke kristen, han var verslig. Men Gud gjorde noe med hjertet. Du skjønner at når Gud toucher et hjerte, da vil mennesket bare, wow, jeg vil bare gi penger, jeg vil gi inn, halleluja, for at nå må de bygge Herrens tempel. Han blir sånn. Når Gud rører med et hjerte, du vil gi med en gang, du vil gi penger inn, så at de kan komme, og folk kan bli frelst og alt sånt, og du bare hjelper den menigheten til å bare kjøre på. Det var det som hadde skjedd nå. For nå var den menigheten lagt i ruiner, for det var Satan som hadde ødelagt menigheten for dere. Og nå tar Gud og rører med det hjertet, så kongen han befaler, tøm alt vi har av gull og sølv, og gi til dem, for de skal bygge et Herrens hus. Forstår du? Amen. Sånn er det når Gud rører med hjertene. Da vil du bare gi, for du blir full av kjærlighet, forstår du. Så det her, det er sånn menighetene er. Når vi bygger, Herren bare prater til hjertene, og folk begynner å gi, forstår du. Halleluja. Så det er, vet du. Halleluja. For hedningene, Herren la hedningene betale. Det er altså Babylon. Når menigheten skal begynne å bygge. For at Norge skal bli frelst, så begynner jeg å bygge. Forstår du? Det er det handler om. Sånn at nå vil Gud sende folk inn i mitt liv. Samme som Gud talte til Kyros, kong Kyros her, og så åpnet han skattekammeren og befalte dem, gi dem gull og sølv. Så vil Gud gjøre med mennesker over mitt liv. De vil gi masse penger, så at vi kan bygge videre. Amen. Det er det handler om, skjønner du. Glory to God. Og så går vi videre. Det er i Esra 2:62. Amen. Og der står det. Disse prøvde å bli tatt med på listen over de som ble telt opp utifra attens tavler, men de ble ikke funnet der. For de ble utestengt fra prestedømmet. Og det handler om at det er flere, når menigheten begynner å få fremgang og lykke, så er det andre som vil være med. De vil prøve å rotte seg inn i dette her, når det blir popularitet og alt går kjempebra, så er det andre som prøver å snike seg inn. Det handler om folk som ikke er frelst. De har ikke Guds ånd i seg, men de vil snike seg inn og bli med.
Så her ser de på lista, og på navnlisten over alle som var satt i fange i Babylon, og de sjekket navner og ser hvem som var jøder og ikke. Så de her ble finnet ut at de var ikke med på lista. Det betyr også at når du har frelst, halleluja, og når du har frelst, og da, vet du, når du har tatt imot Jesus, så har du blitt skrevet opp i livets bok, forstår du? Gud, vet du hva? Guds engle skriver opp alle navnene i livets bok. Alle de som blir frelst. Du tar imot Jesus, da blir du skrevet opp i livets bok. Det står i Bibelen. Halleluja! Så du har skrevet ditt, hvis du har frelst, ditt navn står hos Gud i en av de bøkene. Ok, det bra. Halleluja! Så det har samme betydning dette her, at de prøvde å se om de fant navnene på listene, men de fant dem ikke. Det betyr at de er ikke frelst. De er ikke skrevet opp i himmelen i livets bok. For det er det vi snakker om nå av menigheten. Og det er menigheten av bruden som skal hjem til himmelen. Forstår du meg? Vi tenker åndelig, jeg håper ikke jeg går for dypt, men jeg må litt inn i det åndelige også. Amen. Så du skjønner dette her. At det her er en åndelig betydning. Så nå, for at nå skal de ut av verdenssystemet, Babylon, slaveri. Menigheten blir igjen tatt ut av slaveri, for det er Guds vilje. Bestandig del, ikke merke til det. Moses tok jødene ut av slaveri, ut av fangenskap. Hva skjer her nå? Igjen så har jødene kommet inn i fangenskap og slaveri. Nå tar Gud dem ut fra Babylon, slaveri. Og Moses, det går i parallell her nå. Moses fikk vognene fulle av gull og sølv. Hver gang jødene, Guds folk, går ut av slaveri, så får de med seg hevetall av gull og sølv. Det skjer her også. Nå kommer de ut av slaveri og fangenskap. Hva skjer? Kongen sier, og all gull og sølv skal dere ha for å bygge Herrens hus. Forstår du meg? Og det er ditt liv. Du skjønner at det er du som er frelst og født på ny. Når du er i verden her som er Babylon. Det er babylske systemet som er slaveri og fangenskap. Gud vil ha deg ut derifra. Og da vil rikdommene komme når du er lydig og begynner å gå ut fra fangenskapet. Du kan ikke sitte i et fengsel og skrike på Herren, og så si at jeg vil ut av fangenskapet. Og så får du bønnesvar, og så er det en som river opp fengselportene. Men du sitter der for det, og skriker. Nei, når portene er åpne, da må du reise deg opp og gå ut. Nå snakker jeg i ånden. Du må, i ånden så reiser du opp i tro, så bare går du ut i Jesu navn, når Gud har satt deg fri. Halleluja. Så du ser dette her nå. Gud vil bestandig ha sitt folk ut i frihet og rikdom. Forstår du meg? To ting. Frihet, rikdom. De kommer av lydighet. Amen. Ulydighet, fattigdom, fangenskap. Amen. Du begynner å skjønne det nå. Gud, han plager ikke folk. Gud vil gjerne ha dem ut av fangenskapet. Halleluja. Jeg vil bare at du skjønner dette her nå. Så at det her er Guds plan med bruden. Vi skal ut av fangenskapet, og vi får med våre rikdommer. Det skal vi se videre her nå. De fant ikke navnet på listen. Halleluja. Så går vi i Esras bok, kapittel 2, 68. Der står det 68-70. Da noen av overhodene for fedrene til Herrens hus i Jerusalem offret de frivillige til Guds hus for å gjenreise det på sitt eget sted. Etter evnen så ga de 61 000 gulldakmarer, 5 000 sølvminer og 100 prestedrakter til forrådet for arbeidet. Dersom presten og levittene, noen av det folket, sangerne og portvaktene og tempeltjenere bosatte seg i byen, og hele Israel boende i byene sine. Amen! Nå begynte de å gi inn. Nå hadde kongen gitt masse inn. Og nå gir jødene i byen, de begynner å gi inn flere tusen guldemarer. Så det er helt rått. Amen. Så det er nå kommer pengene inn, vet du. Halleluja.
Ore shandaraki yoria dororo sotoro manara shandaraki indidi kindidi. Ere manara handara shandaraki yoria dororo sotoro manara shandada. Halleluja! Du skjønner alltid at alle disse her, de gav av hele sitt hjerte, forstår du. Amen! Og det som veldig rart her nå, at du skjønner det som fint, vet du, disse her, de hadde så stor giverglede at de ga før de hadde bygd opp menigheten. Legg merke til det. De har ikke startet å bygge enda. De har bare kommet inn i Israel. Og der ligger det bare en hev med lekablokker. Ikke leka, men steinblokker. De hadde raset sammen alt sammen. Det var bare i ruinhev. Men her begynte de å bli glade. Og de begynte å gi inn, for de glede seg. De har kommet til frihet. Og nå skal de bygge. Det i tro, vet du. De ser for seg at de i gang, vet du. De begynner å gi. Halleluja. Og det fint, vet du. Halleluja. Og glory to God. Og så ser vi videre i Esra 3:1. Og der står det. Skal vi se hvor mye skal vi lese av der. Det et vers. Ja, det herlig. Den syvende måneden, legg merke til tallet syv, det et hellig tall. Den syvende måneden var kommet, og Israels barn bodde i byene. Samlet folk som en mann i Jerusalem. Hele folket var samlet som en mann i Jerusalem. Det betyr at du helt enig med alle. Du helt enig, de står i samarbeid, de elsker hverandre, og de samarbeider, og de har respekt for hverandre, og de har samme tanker, samme idé, samme mål. Da de som en mann. Og en annen ting er da, for dere som åndelige her, så betyr det at det står i Bibelen at vi Jesu Kristi legeme. Jesus hodet, og vi kroppen. Det betyr også det, at menigheten en kropp. Forstår du? Det står i Nytestamentet. Og det har sine røtter utifra dette verset her. At de var samlet som en mann. Halleluja! Og det så herlig, vet du. Glory to God! Amen, for det Herrens legeme, og de var samstemt, og de hadde samarbeid, og de gledet seg sammen og bygge opp Herrens hus, halleluja, og det så fint, vet du, amen, og så ser vi i vers 2, kapittel 3 og vers 2, så står det Josva, Josadaks sønn, og hans brødre, og prestene og Serubal og Kjelitsens sønn, og hans brødre sto opp og bygde Israels Guds alter, for å offre brennoffer, slik det var skrevet i Moses bok. Her oppskriften for å bygge en Herrens menighet. Forstår du? Hvordan bygger du en Herrens menighet? Så som de. Først kommer du ut av fangenskap, og så har du med deg verdier, penger, og så begynner du å gi inn, sånn at de kan begynne å bygge. Du gir inn før de bygger, for da har de noe å bygge med. Da bygger du menigheten. En annen ting var det, at det var de første de bygde. Det alteret. Hva gjør du på et alter? Jo, du gir inn offer. Det du offrer på et alter, forstår du meg. Så det det første de bygger. Og et alter, det symboliserer og betyr lovprisning. Jeg offrer av mitt liv for å være i tiden, så jeg i bønn og lovprisning til Herren. Og jeg i bønn. Og jeg gir inn av meg i mitt eget liv, og jeg i bønn hele tiden for Herren. Amen. Og hva skjer da? Da begynner det å skje noe åndelig nå, forstår du? For da begynner det å bygge menigheten. Det i bønn. Sånn som meg og Heidi, vi har vært veldig mye i bønn før vi har kommet frem til nå. Vi har gått i mange år i bønn og faste. Da har vi begynt å bygge altere. Forstår du meg? Det du bygger, vanligvis, vet du, når du bygger hus, så setter du opp, så støper du gulvet, og så setter du opp en ringmur, eller en grunnmur, og så bygger du opp, setter du opp reisverket. Og så kommer rominndelingen. Men det ikke her. Motsatt. Han satte opp et alter først, midt på tomta, og så bygde de huset rundt alteret. Amen. Glory to God. Og man bygger Guds hus i bønn. Amen. Glory to God. Halleluja, halleluja, halleluja. Åre med dere sjandere kionder, ja dører og sånn da. Så man bygger i lovprisning. Man bygger også at man gir inn gaver, vet du.
Så nå går vi videre. Det i fortsatt Esra. Det bare Esra hele veien, så jeg bør ikke si det engang. Det i kapittel 3-5. Og da står det noe herlig nå, vet du. Det 3-5-7. Deretter ba de frem det vedvarende brennoffret og offrene som hørte til nymånedagen og alle de fastlagte Herrens høytider som helliget. Også de frivillige offret, et frivillig offret til Herren, bar de frem offrene sine. Ikke det fint? Det var ikke noe som sa at det skal du gi. Nei, de hadde kjærlighet og glede i sitt hjerte, og de ville gi til Gud. Halleluja! Da har du Guds kjærlighet i deg, for du vil av frivillig hjerte bare gi inn til Gud, forstår du, sånn at de kan bygge. Halleluja, så gleder du deg, så ser wow, mange blir frelst, for jeg har gitt inn. Halleluja! Og da gleder de seg sammen, vet du, de som jobber og de som gir. Amen! Og det det som så herlig. Glory to God! Det dette litt ut her, vi får bare se videre. Og for du skjønner det, at da det de første de bygde der, det var Guds alter, forstår du. Og så står det, fra den første dagen i den syvende måneden begynte de å bære frem brennoffer til Herren, før Herrens tempel var bygd. Halleluja! De begynte å offre med en gang på alteret. De hadde ikke tenkt å få opp veggene engang. De begynte å offre brennoffer på alteret, og de gledet seg. Halleluja, og de priste Herren. Åre, skjønner dere ikke, åre, ja, dere sånn, hva er det, dere sånn, og hele byen var samlet, hele menigheten. Og vet du hvor mange de var i den menigheten? De var 42 000 mennesker. Det stor menighet. 42 000 menighet. 42 000. Vet du hva? Det 10 000 mer enn det vi i den gruppa her, det. Halleluja! Glory to God! Og de bare ga inn, vet du. Mens de holdt på å bygge opp, og så ga de inn og lovprise Herren. Amen! Og det så fint. Glory to God! Halleluja, halleluja! Amen. De gav også penger. De hadde penger der også. De gav også penger til murene og tømmermennene og mat og drikke og olje til folken fra Sion og Tyros og at de skulle komme med sedens tre på sjøveien fra Libanon og til Jaffa. Etter at de hadde fått tillatelse fra Kyros, Persias konge. Så de ga alt det de hadde. De ga jo klær, de ga penger, olje, mat, alt. Mens de selv var med å jobbe. Forstår du meg? Det Herrens plan over bruden. Det finner du ikke i dag. Det der elementet mangler i dag. Det ingen som bygger Herrens hus sånn. Nei. En pastor vil ha medlemmer, for da leverer han medlemslista til staten. Staten ser gjennom navnene, og så får han så mange tusen per hode, og så vil de gi til menigheten. Det er ikke i Bibelen, så det helt feil. Og jeg synes det feil at staten bruker skattepengene på sånt. Det min mening. Jeg mener at dette her har ikke noe med staten å gjøre. Her sånn så var ikke staten koblet inn. Nei. Men de fikk noen penger av kongen da. De gjorde det. Men jeg synes det at det har med tro å gjøre. At jeg vil være med, da skal jeg gi. Forstår du? Og jeg synes det viktig at jeg gir av meg. For det står at der du samler dine skatter, der ditt hjerte. Så jeg vil gå i tro, og så gir jeg inn i menigheten. Fordi Bibelen sier, gi så skal du få. Det eneste måten jeg får på, at jeg først gir. Jeg kan ikke sitte sånn og vente på at Gud skal gi meg, da får jeg ikke noe. Jeg den første som gir. Hvorfor? For Gud vil se om jeg tror på ham. Hvis ikke jeg gir, da vet Gud, jeg tror ikke på Gud. For Gud sier til meg, Levi, gi så skal du få. Og så lenge ikke jeg gir noe, så har jeg vist Gud akkurat at det jeg tror ikke på deg. Men i det jeg tar opp lommeboka, så blakker jeg opp og så gir penger. Nå har jeg vist Gud at jeg tror på han. For jeg vil ha.
Jeg vil få av Gud. Gud sa, det var Gud som sa det, at vi skal få av han. Det ikke frekt å si til han. Du, Gud, du lovet meg. Jeg skal ha deg. Takk skal du ha. Du har lovet meg. Tusen takk. Jeg vet jeg får. Du kommer til å gi meg. Det ikke frekt. Det bare helt naturlig for Gud å tenke sånn. Hvorfor? For han vet at vi trenger mat og klær i denne verden her. Han vet du trenger hus. Han vet du må ha penger til å betale regninger. Han vet alt det der. Han kjenner til det systemet bedre enn oss. Så det naturlig for han å gi. Men han må se om du kan vise han at du kan gi. For da har du tro på han. Det sånn der. Så tilbake til pastorene som driver sitt eget greie. Det henger ikke sammen med det som i Bibelen, forstår du? Forstår du meg? Bibelen, da skal menigheten være bevegelse. De bygger menigheten. Nå gjør alle sammen sett. De som ikke bygger, de gir. Forstår du? Ikke bare penger, men mat og klær. Og de ber også for arbeiderne. De ber og velsigner dem. Så noen arbeider, noen ber, og noen gjør annet. Alle i bevegelse. Hele menigheten gjør sitt forskjellige. Kanskje noen syr arbeidsklær. Noen bakker brød til arbeiderne. Noen rører opp senger til arbeiderne. Andre sørger for at arbeiderne får vaska seg. Det hele menigheten har forskjellige greier som operative og i funksjon, som går. Så funker menigheten, vet du. Alle gjør sitt for oss å elske hverandre og hjelpe og ta vare på hverandre. Amen! Og sånn ikke Norge i dag. Du har passive medlemmer. Det det en pastor har, han har medlemmer. En hyrde har disipler. Og disipler arbeidere. Forstår du? Helt annet, forstår du? Halleluja! Jeg har nødt til å touche innen det her, og sånn at du ser parallellen, hvor skakkskjørt det det med pastorer og menigheter og sånn. Det blitt skakkskjørt. Kirke og sånt, og det skakkskjørt. Forstår du? For de får penger av staten. Da bør ikke bruke tro der. Forstår du? Så det sånn det det. Så det vi prater om nå, det å bygge en menighet riktig. For at det jeg sier nå, det profeterer jeg over mitt eget liv. Jeg kommer her med oppskriften hvordan jeg bygger selv Levis ministry. For det en menighet dette her, skjønner du. Det en menighet. Amen. Glory to God. Så da må vi videre, vet du. Amen. Glory. Det fint at du bare følger med her, vet du. Halleluja. Så da bygger de menighet. Skal vi se, der har vi kommet her. Amen. Og de bygger, du vet at de bygger i tro, og så i glede. Gav de til Herren. Det det her. De i glede, de i tro. De tror at de ser for seg at hele tempelet blir ferdig. De bare gleder seg over det, for de har en tro om de har sett det ferdig, vet du. Halleluja. Så de bare gir i glede på at dette skal bli kjempebra. Amen. Og så går vi i Esra, det kapittel 4, vers 1-5. Halleluja. Og da står det. Da Juda og Benjamins fiender hørte at sønnene til de bortenfor bygde Herrens Israels tempel, Guds tempel, kom de til Serubel og overhodene for fedrene og sa til dem, «La oss bygge sammen med dere, for vi søker deres Gud.» Slik dere gjør, vi har offret til ham siden Assarhaddons dager og Assyrias konge, han som førte oss hit. Men Zerubabel og Josva og de andre overhodene til fedrene i Israel svarte dem, dere kan ikke gjøre noe sammen med oss for å bygge vår Guds hus, men bare vi skal bygge Herrens Israels hus, slik Kong Kyros av Persias konge har befalt oss. Da prøvde folket i landet å ta mot det ifra Judas folk, som Israel. Og de skremte dem bort ifra bygginga. De leide rådgivere mot dem for at de skulle gjøre det umulig for dem å føre målsetningen så lenge Kyros konge levde. Og det var helt til der Julius overtok regjeringsmakten for Persias konge. Så det her ikke bra i det hele tatt.
Og du skjønner at det her kaller jeg for ulv i fåreklær. Du skjønner at det først så kommer at det, å, kan ikke vi være med dere? Vi har gitt vi også. Vi har jo gitt masse til guden dere, så vi elsker dere, og vi elsker hva dere gjør for noe, forstår du? Og så sier de, for at det her et rent folk, Guds folk hellig folk, sånn som Israel, og du som frelst, Guds hellig folk. Gud har helliget dere, med også å fjerne all synden i deres liv. Dere hellige. Så det betyr at det folk i verden som har hedninger, de kan ikke komme inn og så gjøre åndelige ting sammen med disse her. Det blir helt feil. Så det riktig det de sier her. En menighet rein og hellig. Så som jeg sa også, at vi bruden. Forstår du meg? Og hvis bruden, det uregne folk som kommer inn, som skal prøve å være brud, da blir hun en hore. Forstår du? En brud ren og hellig. En kvinne som lever i hor, da vil hele legemet der bli hore. Forstår du meg? Det en stor forskjell. Det blir en preken på det også en gang, at jeg skal, som handler om at Jesus gifter seg ikke med en hore, men han gifter seg med en ren brud, som ikke har skittnet seg til med noe i verden. For Gud, så det å drive hor, sånn som jødene, som jeg begynte å si, så sa jeg det at jødene begynte å tilbe dokker. For Gud, så var det å drive hor. De var utroe. De skulle være tro mot å be til Gud, og lovprise den levende Gud. Men så begynte de å skaffe seg dokker, og tilbe dokker. Da var de utro mot Gud. Nå, for i Guds øyne nå, så drev de hor. Forstår du meg? For hjertet for Gud. Men de hadde brant i hjertet sitt etter andre guder. Det var hor. Derfor så gikk det galt med dem. I ulydige så ble de satt til fange. Og hele byen ble rivd i stykker. Forstår du meg? Så det er snakk om her nå. At disse menneskene her, de kunne ikke hjelpe til å tjene dem. Og hva skjedde? De ble sinna. Først så var det, kan ikke vi hjelpe dere, vi elsker guden deres. Og så etterpå sier det, nei, det skal ikke tjene vår Gud sammen med oss. Da ble de sinnet med en gang. Full krig og kaos med en gang. Det ulv i fåreklær. Det masse av i menighetene. De feiker, de leker seg skinnhellige, men inni hjertet så de råttende. Forstår du? Det derfor Jesus snakker om frukter. Et dårlig tre kan ikke bære gode frukter. Et godt tre kan ikke bære dårlige frukter. Derfor så sier Jesus, på fruktene skal dere kjenne treet. Så en par personer som kommer til meg så sier, jeg frelst, jeg er kristen, halleluja. Og så ser jeg på deres liv. Nei, der det bare kriminalitet og hor og elendighet. Det ikke mye kristent jeg ser i det livet. Det fruktene jeg ser. Forstår du? Så du mennesker må ikke fortelle meg om de frelst. For jeg hører jeg kan prate med de 5 minutter, og jeg forstår hvor de hen. Forstår du? Halleluja. Og det har med fruktene å gjøre. Men nå skal vi gå videre, for her står det at de prøvde også å ødelegge. De skremte dem så de ikke kunne bygge mer, vet du. Og det det som var så vondt for at de gjorde dette her. De stoppet opp totalt hele den byggingen for dem. Og det sånn, og det altså har jeg opplevd også, at jeg har håpet å jobbe lenger i Levis Ministry, og så har jeg opplevd det at folk, når jeg har fremgang, så vil folk komme inn og prøve å få posisjoner, forstår du? Sånn. Så når jeg bygger, og sånn som nå, jeg har begynt å få fremgang, forstår du? Og da vil folk legge seg til i gruppen og Levis Ministry, for da vil de få seg posisjoner, sånn at de kan være med og samarbeide. Og så har de ikke riktig hjerte med Jesus. Og hvis jeg har med sånne folk, så går det galt. Så jeg må passe på selv, sånn som de guttene her sa det. Nei, du skal ikke være med her og tjene Herren. Så må jeg også gjøre. Når folk kommer til meg, du vet jo, jeg vil være med i Levis Ministry og sånne ting, så bare kjenner jeg Herren sier, nei. Da må jeg si, nei, beklager, du ikke med her. Og sånn det. Så det for at jeg ren og hellig brud, og det Levis Ministry. Herren har satt opp den, og jeg tjener Herren i den, og jeg må sørge for at det rene og hellige mennesker som sammen med meg når jeg bygger dette her. Og da, jeg har hatt med i gruppa her, folk som har feiket og sagt vi rene og hellige, og så har vi avslørt dem.
det de har gjort da, de har laget sinne og spektakel i gruppa, akkurat sånn som dette her. Akkurat sånn som det. Jeg kan si et eksempel, var en som stjerte en side jeg hadde inni her. Han stakk av meg. Og jeg kom, ja, han lempet meg ut av den gruppa, så hadde den siden selv. Så jeg kom ikke inn der for å ta vekk min logo eller noen ting. Så den gruppa der, den eksisterte lenge. Og han var nynazist. Og han hadde helt feil agenda på den siden der, så mitt navn ble skittkastet skikkelig og ødelagt. Mye på grunn av det spektaklet der. Fordi vi fant ut senere at han var nazist, og han hadde med seg satanister der, og noen greier inne i gruppa. Det var masse rare ting som skjedde. Vi fikk avslørt alle sammen og lempet de ut. Og da ble det sinne og bråk og spektakel. Forstår du meg? Så jeg vet hva jeg snakker om. Og det stemmer med Guds ord, det jeg leser om nå. Du skal bare vite at jeg leser nå, det leser jeg om livets ministry. Forstår du? Jeg har vært i fangenskap, jeg har vært i verden, og Herren drar meg ut av verden for å bygge Herrens menighet. Sånn som disse her nå, de kommer ut av verden, og de fikk med seg gull og sølv, det får jeg også nå. Verden, millionærer i verden, vil nå begynne å hive penger etter meg. For jeg gjør Guds vilje, og da kan jeg bygge Guds menighet. Amen. Det skal skje, for det er Guds ord, det er Guds vilje, det som står her nå. Halleluja. Gud har gjort det, og Gud gjør det igjen. Han gjør det hver dag. Halleluja, han bare gjør sitt ord. For det står i Bibelen, så står det at all gull og all sølv i verden tilhører Gud. Poenget er bare at Satan har stjålet det. Og så har han gitt milliarder av penger til sine folk, som er mafia og forskjellige ting. Så, men Gud, han gjør at vi får tilbake, vi kristne, sånn at vi kan bygge Herrens menighet her. Amen. Det er sånn det er, vet du. Glory to God. Halleluja. Amen! Jeg blir litt glad, jeg vet du, jeg leser Guds ord. Halleluja. Halleluja. Og så går vi inn i Esras bok, kapittel 4, og så vers 15. Til 16. Og der står det. Og så nå begynte de å lage opprør, og så står det her i vers 12, så står det. La det med dette være kjent for kongen, skriver de folk et brev til kongen. For at jødene som har kommet opp fra deg er kommet hit til oss, til Jerusalem, og de bygger opp igjen den opprørske og onde staden. De gjør ferdig murene som hører til den, og setter grunnvollen i stand. For at det kan gjøres undersøkelser i boken og med beretningen, om dine fedre i boken med beretningene vil du oppdage og få vite at denne staden er en opprørsk by, skadelig for både konger og provinser, og de har egget opp til opprør midt i denne staden i tidligere dager. De var også grunnen til at staden ble ødelagt. Vi opplyser nå kongen om at hvis denne staden blir gjenoppbygget, og de murene blir fullført, vil følgen bli at det ikke lenger kommer til å ha noe områder bortenfor elven. Nå advarer de kongen. Og det er verden, forstår du. Det er hedninger som reiser seg mot menigheten som begynner å bygge seg. Det er rebelske folk som lager tull og tøys mot menighetene. De skriver og de skriker og de sier, hvis de reiser seg opp nå, for de er rebelske, de vil bare lage bråk, sånn som de sier om Israel her sånn. Hvis de bygger nå, så blir det bare bråk og spektakel. Du må bare hindre det, kongen. Skriver det til kongen i Babylon nå. Forstår du meg? For det er djevelen som raser gjennom de folka her, for å få menigheten til å stoppe å bygge. Satan er livredd for menigheten, hvis menigheten kommer på plass. For menigheten er krigere mot Satan. Det er menigheten som har autoritet over Satan. Ingen andre. Satan er livredd menigheten, og han sender folk ut for å ødelegge bygging av menigheten. Forstår du meg? Han er livredde. Amen! Og det merker jeg, skjønner du. Jeg merker det. Jeg får masse kamp. Masse åndelig kamp av djevelen. For det jeg driver med her. Wow! Halleluja! Men det er sånn det er, da vet jeg at jeg gjør noe riktig nå, forstår du. Amen! Nå skal vi se hva som står der. Halleluja. Så det er verden og Satan som advarer. Han vil ikke at vi skal bygge menigheten, forstår du. Amen. Og nå går vi videre til vers 21. Og da står det. Utsted nå en forordning om å få
stanset disse mennene, så denne staden ikke blir bygd opp igjen, før det kommer en forordning fra meg. Og slik stanset arbeidet på Guds hus i Jerusalem, og det ble ikke påbygd igjen før den andre regjeringsåret. Her har Satan satt i gang masse folk for å stoppe bygginga. Så nå ble det rør og opprør i kongeriket, og de ble forvirret for hvem har sagt hva, og på grunn av alt dette opprørske greiene her, så stoppa byggingen av Guds menighet i et år, stod det stille. Så nå har de bygd halvveis ferdig, tempelet på plass, og de begynner å bygge, men de har stoppet alt sammen. Så det ligger fortsatt i ruiner, mye. De får ikke lov å bygge, Satan klarte å stoppe det nå. Og så står det videre i... Det er herlig, vet du. Det står i kapittel 5, og så er det vers 1 og 2. Så står det, profeten Haggai og profeten Zakaria, Iddos sønn, profeterte for jødene, som var i Judea og Jerusalem, i Israel, Guds navn, som hersket over dem. Zerubabel, Sjeltials sønn, og Josva, Josadaks sønn, stod fram og begynte å bygge opp Guds hus i Jerusalem. Guds profeter var med dem og hjalp dem. Og dette her er åndelig. Det handler om at du kan bygge til en viss grad, og så stopper det opp uten profeten. Her står det at nå kom profeten, og han begynte en profet på denne tiden her, så ble profeten kalt en seer. Hvorfor det? En profet har totalt oversikt i åndeverden. Han ser inn i ånden, han skjønner hva som er på plass, og hva som mangles. Så profeten kommer, og han får oversikt, han ser, og han begynner å profetere til de som holder på arbeiderne. Så han setter ting på plass, og folk, wow, yes, det har vi glemt, ja, det skal vi gjøre, nice. Og da kommer visdommen på plass. Nå får de har materialet, men nå får de kunnskap og visdom til å bruke materialet, forstår du. Amen. Så du kan ikke bygge så veldig høyt og så veldig mye uten profeten, når du bygger menigheten. Du må ha en profet der, du må ha oversikt, forstår du, full kontroll. Profeten er der for å få kontroll, amen. Glory to God. Og jeg bare gleder meg over det, altså. Profeter er herlig, halleluja, halleluja. Esra 5:11, og da står det følgende. Slik gav de oss svar og sa, vi er tjenere. Ja. Det som har skjedd her nå, det er at profeten profeterte, og så satte i gang å bygge. Nå kom de rebelske folka tilbake igjen, og så sier, hva er det dere gjør nå? Er det dere holdt på med? Jeg ser dere bygger. Hvem har gitt dere tillatelse til det? Har kongen sagt ifra? Er det dere holdt på med? Hvem er deres overhode? La meg prate med han. Sånn begynte de med en gang. Enda de var ikke jødes land, altså, hjelp meg. De hadde fått det landet her av Kyros, kongen Kyros av Babylon, og de hadde fått lov til å bygge. Men andre begynte å bry seg for å hindre dette jobbet her nå. Nå skal vi se hva profeten svarer. Vi er tjenere for himmelen og jordens Gud, og vi bygger opp igjen det huset som har blitt bygd for mange år siden. Det som er store konge Israel har bygd, det skal vi fullføre. Amen! Glory to God. Forstår du meg? Halleluja. Vi skal fullføre byggverket, forstår du. Fordi om at vi møter utfordringer, problemer, Satan prøver å stikke kjepp her i jula. Det betyr ikke at vi sier, beklager, da stopper vi opp, ja, da ble det ikke noe mer. Nei, vi bygger videre. Vi bygger videre, halleluja. Det Gud har satt i gang, kan ingen stoppe. Amen. Herren er med, hvorfor større er han som bor i meg, enn han som bor i verden. Glory to God. Halleluja, glory to God. Og det ser vi i vers 11, ja. Halleluja, for vi kan ikke stoppe det Gud har satt i gang. Og så ser vi Esra kapittel 6 og vers 3-5.
Da står det. I det første regjeringsåret kong Kyros utstedde kong Kyros en forordning om Guds hus i Jerusalem. La huset bli bygd opp igjen, sier kongen. På det stedet hvor der de bærer fram offer. La grunnvollene til det bli lagt på ny. Det skal være 60 alen høyt, 60 alen bredt. Og med tre rader tunge kjempestein, og en rad med nytt tømmer. Utgiftene skal betales av kongens hus. Kong Kyros fra Babel, altså. Jeg skal betale det. La også gjenstandene av gull og sølv til Guds hus fra Nebukadnesar føre bort fra tempelet i Jerusalem, og før det de førte til Babylon blir satt i stand og gitt tilbake til tempelet i Jerusalem. Hver gjenstand i sitt sted, sett dem tilbake i Guds hus. Jeg elsker det her, du skjønner det betyr. Verden sier, vi skal gi inn i Levis ministry. Levis ministry bygger menighet. Og la han bare skrive ut, og sa han skal sende regningene til vårs. Og han skal bygge, og vi skal betale. La han aldri stoppe i bygginga. Ja, det betyr. Og det skjer nå. Halleluja. Glory to God. Og da så det jeg bygger, forstår du. Mange ganger så har jeg hatt disse mennene, vet du, og prøvd å stoppe meg mange ganger. Wow. Det har vært pastorer, og det har vært mye folk. Det har vært hedninger, og det har vært pastorer og menigheter som har prøvd å stoppe meg og holde meg nede og sette meg inn i fanget, så at ikke jeg skal få gjort noe. Det har skjedd mange ganger, skjønner du? Det begynner min livsstil. Men Herre bygger videre i Jesu navn. Amen. For det jeg har her, det er ikke mitt. Dette er ikke mitt. Jeg er bare en løpegutt. Det er Gud som eier det. Det er Guds menighet. Gud eier den menigheten her. Amen. Og du som er frelst, som er her, du er et Guds folk. Amen. Guds eiendom. Gud elsker deg. Halleluja. Glory to God. Du skal bare vite det. Jeg går i tro. Jeg tror bare på Guds ord. Guds ord er bare den eneste sannheten jeg kjenner til. Ikke noen annet. Hvis noen kommer til meg og forteller meg noe annet enn Guds ord, da sier jeg, det er alt jeg sier. Og så går jeg vekk. Jeg vil ikke tro på det. Alt jeg tror på, det er Guds ord. Amen. Glory to God. Nå begynner boka snart. Ja, det er fint, vet du, hvor langt kom vi da? Det var etter 5.11. Nei, det har vi tatt. Amen. 6.3.5, den har vi akkurat tatt, og det er helt herlig, vet du. Halleluja. For det er ingen som kan stoppe Guds verk. Når Gud har bestemt seg for å bygge, ingen kan stoppe det. Det går ikke. Ja, der er det englevakt, og der er det mye altså, som Gud gjør. Ingen kan stoppe det. Så er det ekstra, når det er Esras bok, kapittel 6 og vers 7. Da står det, la 7-10, la arbeidet på Guds hus holde frem i fred. La stattholderne til for jødene og jødenes eldste bygge dette huset på sitt sted. Det er kongen som taler ennå. Videre utsteder jeg en forordning, en kontrakt, om hva dere skal gjøre for disse jødenes eldste. For bygningen av dette Guds hus, la utgiftene betales av kongens bekostning. Fra skattene som har pålagt området bortenfor elven, dette må straks bli gitt til disse mennene. All skatten som kommer inn i verden skal bli gitt inn i Guds hus. Så de ikke blir hindret i jobben. Uansett hva de trenger. Unge okser, værer, lam, brennoffer,
for himmelens Gud, vete, salt, vin, olje, alt, uten opphold, skal bli gitt dag for dag, på forespørsmål fra presten i Jerusalem. Kongen sier det, bare gi alt hva de sier, alt de spør om, og olje, klær, mat, tve, alt, bare gi. Kongen sier det altså. Det helt konge. Jeg bare elsker det. For når Gud setter i gang, da vi ikke fattige. Gud tenker milliarder. Pøser inn. Han sparer ikke på noe. For Guds hus skal bli bygd. For denne verden til en Gud, skjønner du? Han eier det. Han gjør hva han vil for med milliardene rundt. Det sånn det Han skal ha alle milliardene delt på sine sønner som lydige. Han tar penger fra de ugudelige, og så gir han det til de frelste. Det Guds plan. Amen. Han har ikke frelst, den kongen her var rik, og det lå hjertet hans at han skulle bare gi alt inn i Guds hus. Han skjønte ikke hva han gjorde for noe, men Gud hadde gitt en tanke, så han bare gjorde det. Det sånn det Så de kan bære frem med offer til sin, til sin velbehagelige duft, for Herren Gud, og be for livet til kongen og hans sønner. Amen. Det at de skulle bare få det de ba om, forstår du. Halleluja. Verden, vet du, åpner skattekammeret for at vi skal bygge Herrens menighet. Så jeg vet det kommer. Her kommer et pøse inn penger. Halleluja, i Jesu navn. Og hver krone som kommer inn her, skal jeg bruke til at folk skal bli frelst i Norge. Jeg skal ikke kjøre ut med rå biler og leke millionær. Nei, hver krone skal gå til at mennesker skal bli frelst. Amen. Halleluja. Bare jeg har klær, jeg har mat, så er jeg fornøyd. Og så det Esra 6,14. Så står det. Så bygde jødenes eldste videre, og de hadde fremgang ved profetbudskapet til profeten Haggai og Sakaria i Iddos sønn. De bygde og fullførte arbeidet Israels Guds forordning, og etter ordningen fra Kyros, Darius og Artaxerxes, Persias konge. Amen. Halleluja. De bygde videre. De hadde profeten med seg. Og de bygde videre. For at du kan ikke bygge uten profeten. Amen. Halleluja. Så her stod profeten og bygde ettersom han hadde fått fra kongen. Så leser vi videre i Esra 6,17. De kom frem med offer. Ved innvegelsen av dette Guds hus 100 okser. Wow! Se for deg det da. 100 okser. Mange okser får du inn på en lastebil? Er det 5? Det 20 lastebiler med okser som de slakter og de offrer for Gud den dagen. Men det var ikke alt. Det var bare starten. 100 okser, og så 200 værer. 400 lam. Som syndoffer for hele Israel bar de fram. Og 12 bukker ut av tallet for Israels stammer. Det mye offring. De var ikke gjerrige. De ikke gjerrige når de gir til Gud. Da gir de altså bare pøser på. Halleluja. Du skjønner, når du gir mye, så får du mye. Guds ord sier det. Den som gjerrig gir, skal gjerrig få, står i Bibelen. Så hvis du gir mye, du får mye. Det er den beste måten å kjøpe aksjer på. Det å gå og gi inn i Guds rike. Hvis du gir inn i sånn menighet som Levis Ministry, for vi har ikke gjeld. Du skjønner, hvis du gir igjen en menighet som driver og betaler gjeld, så betaler du bare rentene på låna, mens folk går til helvete, sier jeg. Så det beste når vi gir, det til en menighet. Du bør ikke gi til Levis Ministry, det ikke det jeg sier. Men hvis du gir til noen andre, så gi gjerne
til en menighet som ikke betaler på gjeld. Forstår du? For at folk går ut til helvete mens pastorene driver betaler på gjeldene si. Det ikke riktig. Det ikke riktig. For meg jo. Jeg liker ikke sant. Men i hvert fall sånn i hvert fall. Da får du når du gir til en riktig menighet. Det det jeg skal prøve å si. Amen. Glory to God. Amen. Halleluja, halleluja. Hvor vi igjen bare? Halleluja. Det var 6-17. Amen. De offrer når menigheten ferdig. Nå offrer de full fart for at det nå innvier de menigheten, forstår du. Amen. Og det i lovprisning. De offrer ikke bare dyr her, men de offrer av seg selv. I bønn og tilkallelse og lovprisning av Gud. Amen. Det en stor offergave de gir her nå. De gir av seg selv, og de gir alt det de har til Gud. Det den eneste måten de viser at de tror på ham, og at de elsker ham. Det den eneste måten, forstår du. Gud venter, og så står det i Esra, kapittel 6, og vers 22. De holdt de usyrede brøds høytid i 7 dager med glede. Halleluja! Og Herren gjorde dem glade, og han ventet assyrernes konges hjerte til dem, så de skulle styrke dem i arbeidet på Herrens hus. Så som tilhørte Gud. De gav inn, de offret inn til Gud, og da stod det at Gud gjorde dem med glade. Du skjønner at det Guds ånd, når den toucher ditt hjerte, så blir du full med glede og latter. Du blir glad. Det Gud som gjør mennesket glad. Forstår du meg? Og han hadde vendt i Syrias hjerte, kongen i Babylon, hadde vendt hjertet hans, så han elsket Israel, og han passet på, har de nok? Har de nok? Skal vi kanskje gi noe mer? Og kanskje vi skal gi det? Prøv å gi dem mer! Ja, bare de har nok! Bare gi! Gi! Sånn var hjertet til kongen. Bare gi! La de få nok! La de bygge, jeg vil se! Bygger de! Å, så bra de bygger! Å, de offrer til Gud! Jeg ser røyken! Amen! De får, de gir! Halleluja! Han var med. For Gud hadde gjort det med hjertet. Du som ikke gir, Gud har ikke gjort noe med hjertet ditt. For det står det i Lukas 15, om den fortapte sønn. Han tok ut arva på forskudd fra kongen sin, kongen, og så reiste til et annet land. For han var kongens sønn. Og så hadde han full party time og greier, og så hadde han bare ustyrlig fest. Og så ble han blakk, for han brukte opp alle pengene på vennene sine. Og så står det, ble hungersnød. Og han sultet, fordi, så står det, fordi gav ham ingenting. Står det. Fordi at han, denne fortapte sønnen, han kommer fra kongeriket Gud, fra himmelens rike. Og han tar ut arva si, så han får av Gud, kan du si, da, penger og sånn. Så han tar den arva, så blir han frafallen, han går vekk fra Gud, han går til et annet land. Det betyr verden. Og han bruker pengene som han har fått av pappaen sin, han arva. Han brukte det på horer og øl og sprit og hasj og masse søppel. Og så hadde han masse venner, for han var jo millionær. Festa full party og bare koset seg. Wow, jeg ruler. Wow. Het han var blakk. Og når han var blakk, vennene forsvant. For at han hadde et annet tankelag. Han hadde et annet sinnelag. For han tenkte, når jeg gir til dem, de vil gi tilbake til meg. For han kommer ifra himmelen. Forstår du? Han hadde himmeltankesett. Gud tenker, gi, så skal du få. Gud ga først. Det står, for så høyt har Gud elsket verden at han gav sin sønn. Ingen hadde gitt noe til Gud først. Den som ga først var Gud. Gud ga meg og deg livet først, så at vi kunne gi tilbake til han. Forstår du? Så du må gi først for å få. Gud selv, personlig selv, måtte gi først for å få. Er det han ga meg og deg? Jo, han ga oss jordkloden. Den. Han ga oss den. Hele den fikk vi. Og fikk råderett over den. Gud har gitt masse. Forstår du? Etter at vi fikk den, ja, så fikk du livet til å være på den. Etter det, så kommer Jesus og frelser oss på den.
Han gir oss livet, og han tar, og han avvæpner Satan, for at vi skal ha et godt liv. Gud gir mer. Gud gav oss sin sønn, for at han skulle ta all forbannelse. Gud gir først. Og så dreper de Jesus. Hva skjer da? Nei, nå må Gud sende enda mer til oss. Da gir han oss den hellige ånd. Det er den største giveren jeg vet om, det er Gud. Han gir, han gir. Men hva er det som er poeng å gi alt dette her? Jo, for å få. Det er det der. Det er Guds politikk. Det er Guds tankesett. Det er gi, så skal du få. Gud gav oss alt dette her, fordi at jeg skal elske Gud og gi tilbake igjen. Jeg tror på Gud. Jeg gir tilbake igjen. Jeg elsker Gud, for jeg har fått så mye av ham. Hva da? Da gir jeg tilbake igjen. Du skjønner det, at Gud eier gull og sølv. Og Gud, grunnen til at det Gud vil at det menneskene skal gi. Nå fikk menneskene her gull og sølv. Hvorfor? Fordi de skulle gi inn i Guds hus. Forstår du? Gud eide på forhånd alt dette her. Men menneskene måtte gi det. Fordi Gud måler ditt hjerte gjennom det. Gud er egentlig ikke interessert i pengene dine. Men Gud er interessert i hjertet ditt. Han måler blodpumpa di. Han måler blodtrykket. Nei, han måler kjærligheten i ditt hjerte. Han måler troen. Forstår du? Så hvis du kan gi en krone, det er så mye du elsker Gud. Det er så mye tror du på han. Men kan du gi en hundrelapp? Wow, Gud tenker, du tror mer på meg, ja. Det er fint det. Nå vet jeg at du tror mer og elsker meg mer. Og så neste gang, det går litt tid, du blakker opp 200 kroner. Wow, det er datteren min. Glory to God. Wow, nå vokser du i tro, du kommer nærmere Gud, kjærligheten og alt blir bare bedre. Jo mer du kommer nærmere Gud, jo mer gir du. Her sånn, det har jeg akkurat lest for deg nå. De gir alt. De ga alt de hadde, 400 okser, og flere mange tusen dyr, de slakta de. De ga sølv og gull, de pøsa på inn i Guds rike. Hvorfor? For de elsket Gud. De trodde på han, og de elsket han. Derfor ga de, de gir giveglede. Men den som ikke tror på Gud, så som menighetene i dag, siden ikke de gir i menighetene i dag, det er det de ikke gjør, skjønner du, siden de må gå til staten og tigge penger, da har ikke de tro til Gud, og de elsker ikke Gud. For det er bare, det her er en test for Gud. Det er den måten Gud ser hva som bor i hjertet ditt. Hvor mye gir du? For at det er, sånn som jeg sier, at Guds rike er sånn, gi så skal du få. Men verden er, spar så du har. Det er verden. For verdenssystemet er det ingen som gir hverandre noe. Nei, de gir ikke noe i verden. Ingenting. De vil bare få. Alle vil få, ingen vil gi. Og derfor så sier verden, spar så du har. Derfor så lokker de med masse sparefond og sparekontoer, og det du går på alle smellene, eller alt det der greiene her, og forsikringer og alt som har med sparefond og masse sånt å gjøre, fordi at mennesker i verden er i frykt. Åh, pensjonisten, hvis ikke jeg får nok til å leve, hva, når jeg blir gammel, åh, kjære, jeg får ikke penger til mat. Åh, jeg må kjøpe sparegreier og ordning og fond og full pakke. Ja, så kjøper du alt det og begynner å spare, så dæver du. Dagen etterpå så dør du. Hva er det som er poenget med det? Nei, sats på en Gud, han som eier all gull og sølv. Han kjenner ditt liv, han vil bare gi til deg når du trenger. Slapp av! Ikke gå på alle de der, kjøpe alle de der sparekontoene og alt det fondet. Jeg har ikke noe sånt nå. Nei, ingenting. Jeg har bare satsa på Herren. Amen. Hva så hvis jeg dør her? Jeg kommer hjem til himmelen. Det er ikke verst. Ikke frykt, har det bare helt herlig. Ikke frykt for din fremtid. Kos deg, for Herren elsker deg. Amen. Glory to God. Nei, nå går vi videre. Det er bare et par vers igjen. Det er bra du følger med. Gud velsigne deg. Amen. Nå skal vi se her. Halleluja. Det var så deilig å være sånn direkte over. Jeg har savnet dere, men jeg savnet oss å gjøre dette, vet du. Amen. Halleluja. Nå skal vi se her. Hvor langt kom vi? Jo, de har bare fått, og de har bygd, og de har bare stått på, vet du. Halleluja. De er jo steinrike, hele gjengen der. Oi, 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 oi. Skal vi se. Ingen kan stoppe Guds verk, nei. Amen. Halleluja.
Skal vi se, det var, vi har kommet til Esra 6.17. Neida, det har vi tatt, vet du. 22 er det. Nå tuller vi her. Amen, det tar vi. Da de holdt usyret brøds høystid, dager, med glede, for Herren gjorde dem glade. Amen, da det han gjorde, da det vi leste. Og han hadde vendt Syriens hjertes konge til dem, så at han bare passet på at de hadde nok av mat og klær og alt gull og sølv. Så han hadde styrket dem i arbeidet og huset. Altså det er ikke noe problem. Du skjønner at vi stoler på Gud. Gud han beveger på et hjerte. Bare gjør sånn. Amen. Så kommer folk inn i ditt liv. De ringer deg og sier, har du nok? Skal jeg hjelpe deg å betale dine regninger? Skal jeg gjøre sånn og sånn for deg? Jeg har fått masse. Wow, jeg har fått masse. Hele veien jeg bare får og får. Jeg kjenner til Gud hvordan han er. Jeg kan si det, det ikke farlig å stole på han. Bare du lydig. Det det handler om. Amen. Halleluja. Nå skal vi inn i Esra 7.15. Nå det bare et par vers igjen. 7.15. Amen. Og da står det. Ja, dette fint, det det bare å høre på. Da det kongen som sier, du skal ta med det sølvet og gullet som kongen og rådgiverne hans frivillige har gitt til Israel Gud. Han som har sin bolig i Israel. Gud bor i Israel. Det visste han som ikke var frelst. Alt det sølvet og gullet som du kan få tak i hele provinsen Babylon. Alt gull og sølv som du kan få tak i hele landet Babylon. Sammen med de frivillige gavene fra folket og prestene skal bli gitt frivillig til deres Guds hus. Halleluja! Oh, halleluja! Der står kongen og sier, alt det du ser i mitt land av gull og sølv, det skal du bare samle sammen. Og alle som bor i landet som har gull og sølv, skal frivillig gi til deg som bygger menigheten. Wow, jeg bare gleder meg. Det mitt, jeg får det far. Halleluja. Og så 17. Derfor så skal du passe nøye på at du med disse pengene på redelig vis kjøper okse, vær, lam, sammen med det offer, kornoffer og drikkeoffer som hører til. Alt dette skal du offre på alteret til deres Guds hus i Israel, i Jerusalem. Wow! Den som sydes rest for deg og dine brødre, og gjøre med alt dette, og andre sølle og gulle, og skal dere gjøre det etter deres Guds vilje. Men alle de gjenstandene som gitt deg for tjenesten i din Guds hus, de skal du levere fra deg i det antallet for Gud i Jerusalem. Det betyr alt jeg har gitt deg i antall av gull og sølv, av alt sammen, samme antallet skal du gi inn i Guds hus. Det betyr, ta ikke noe selv. Det jeg gir deg, det går rett inn i Guds hus. Forstår du meg hvordan vi tenker her nå? Alt det eventuelt du gir inn her, det går ikke i min lomme, det går i Guds hus. Og alt det andre folk gir inn, det går til ikke min lomme, men Guds hus. Amen. Det sånn det er. Jeg bygger for at det Herren, Gud her akkurat nå. Guds ånd, han vet jeg taler, han kjenner mitt hjerte, jeg ljuger ikke, og det jeg taler, det skal skje. Halleluja. Så alt det som kommer inn av Guds gull, inn i Levis ministry, blir brukt for at folk skal bli frelst. Amen. Glory to God. Halleluja! Nå skal vi se hvor langt vi har kommet. Jeg detter litt ut av, vet du. Halleluja. Og så står det i Esra 7, 21-23.
Og jeg, ja jeg, Artaxes, kongen, utsteder en forordning til alle skattemesterne som i området bortenfor elven, at hva som helst presten Esra, den skriftlærde i himmelen, Guds lov, spør dere om, det skal gis helt nøyaktig, opp til 100 talenter sølv, og korn og vete, 100 batt vin, 100 batt olje, salt, uten noe begrensning. Alt dette blir befalt av himmelens Gud. Det skal gjøres helt nøyaktig for himmelens Guds hus. Amen. For hvorfor skal det komme vrede over kongen? Hvorfor skal det komme vrede over kongeriket? Til kongen og hans sønner? Det går to veier. Guds rike er kongeriket og hans sønner. Det vårs. Men han mente sikkert seg selv også. Han, Artaxas, var konge. Og han ville ikke komme i ulydighet. Han var livredd Gud. Men han tenkte, hvis jeg ikke gjør akkurat på milliliteren, hvis ikke jeg gir akkurat på grammet, så vil Guds vrede komme over meg, og da vil det komme ulykke over meg og mine sønner. Så han var livredd. Så han ville gi alt. Han ville gi alt inn til Israel. Amen. Glory to God. Halleluja. Det så sterkt. Nå skal vi inn i Esra. Det bare siste verset. Esra 8:30. Slik tok prestene og levittene imot sølvet og gullet og alle gjenstandene etter vekt for å føre det inn alt til Israel, vår Gud. Amen. Så de veide alt, og alt gikk inn i Guds hus. Halleluja. Det det som bestandig har vært Guds mening. Når Moses tok med alle jødene ut fra Egypt, da var Egypt livredde for at nå hadde Gud kommet med masse straffer. Det alle dyra var brent og ødelagte og lå strødd i gatene i Egypt. Husene var revet. Alt var korn og alt var brent i stykker. De hadde ikke mat. Det lå lik av mennesker og dyr ute i gatene. Det lukta dritt. Det var frosker og fluer overalt. Det var helt elendig. Hele landet var ødelagt, Egypt. Og menneskene der var, så nå var de livredde for Gud. Så nå bare jaga de jødene ut, for de var livredde for å dø, egypterne. Så nå var jødene der oppe og egypterne her nede. Så jødene, de gikk bort til egypterne og sa, kan du gi meg gullet ditt her? Ja, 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 bare ta, bare stikk, gå, bare ta, ikke spør, bare ta, bare du kommer her vekk, gå ut. De ble jaga ut av byen, ut av Egypt. For de var livredde for egypterne, for jødene. For Gud var med dem. Så, alt det gullet og sølvet, de var karavanvogner med kameler, svære vogner. De var rålessa ned med gull og sølv, som Moses hadde med seg ut i ørkenen. Men i all verden, tenker du, det er ikke noe kjøpesenter der ute i ørkenen, de skal med alle de pengene ute der etter. Hva spør jeg da? Da kunne de ikke kjøpe sånne biler og sånt ute der, vet du. Båter og mopeder og sykler og sånt. Nei. Det var ikke noe sånt ute der. Men du skjønner at Gud ledet de ut i ørkenen med all gull og sølv. De tømte hele Egypt for gull og sølv. De ble ledet ut. Og det var for at Gud, dette skulle de gi til Gud. Hvorfor skal de gi det til Gud? Fordi Gud ville se hjertet deres. Om de elsket Gud og de trodde på ham. Det var det ene. Det andre Guds tankemåte gi så skal du få. Hvis ikke jødene hadde noe å gi, så kunne de heller ikke få. Skjønner du meg nå? Så Gud måtte gi alle i familien gull og sølv, hver. Alle familiene hadde masse gull og sølv av jødene. Det hadde de for at de kunne begynne å gi inn til Gud. Forstår du? For at da kunne Gud begynne å gi dem. Hvis ikke de ga til Gud, Gud kunne ikke gi til dem. Det er veldig viktig dette her. Og det har med bønnesvaret å gjøre i ditt liv også.
At du kan ikke, hvis du ber og ber og aldri får noe bønnesvar, det kan være at du aldri har gitt Gud noe. Forstår du? Det her, du sender hele Gamle Testamentet, så måtte alle offre tienden. Alle måtte gi til Gud. En familie måtte gi en vær, for eksempel, en gang i året. Og den måtte slaktes, fordi at de ble renset for syndene. Den som ikke ga inn, ble aldri renset for syndene. Så det her var livsviktig for de å gi. Og det hele Bibelen, fra perm til perm, det veldig viktig å gi inn i Guds rike. Det det. Jeg gir tienden. Det betyr 10% av alt jeg har. Det gir jeg inn i Guds hus. Hver måned. Heidi gjør det samme. Og etterpå, når jeg personlig har gitt, så skal Levi's Ministry gi 10%. Jeg nøye på det. Forstår du? Sånn at penger som kommer inn i Levi's Ministry, beholder ikke jeg selv her. Jeg tar 10% av det, og så gir jeg til en annen menighet. Forstår du? For at velsignelsen, det må være i bevegelse. Hvis jeg bare skal ha og aldri gir, da stopper Guds system. Det blir blokkeringer. Det fungerer ikke. Det vil da si at hvis jeg skal bare ha og aldri gir, det på grunn av jeg har frykt. Da i frykt så stoler ikke jeg på Gud. Så jeg må gi. Jeg må gi for å få. Det er sånn det systemet fungerer. Det derfor jeg får hele tiden, for jeg gir hele tiden. Forstår du? Så den her må du begynne med. Du må begynne med, for da kommer lovverket, Guds lovverk, det begynner å skje ting i livet ditt. Forstår du? Du bør ikke gi så voldsomt mye med en gang, det finner du ut av selv. Du kjenner hjertet ditt, hva som riktig, og så begynner du å gi. Amen. Det veldig viktig du får på plass, altså. For at Gud sier at den som ikke gir, forbannet. Det står det. Det skal jeg finne til deg med en gang. Hvorfor det? Har Gud forbannet din nå, da? For at nå har ikke de gitt noe. Er det det? Skal vi se her. Det var litt langt. Her står det. Her sier Gud. Skal et menneske rane Gud? What? Går det an? Kan et menneske rane Gud? Du kan lese det selv. Det står i Malakia 3:8. Skal et menneske rane Gud? Likevel har dere ranet meg, sier Gud. Dere har ranet meg. Dere sier, hva har vi ranet fra deg? Tienden og offergaven, sier Gud. Det betyr, de ga ikke til Gud. De har sluttet å gi til Gud. Da sier Gud, dere har ranet fra meg. Dere er sannelig forbannet. Wow! Gud sier det. Dere er forbannet. For dere har ranet meg. Ja, det har dere. Det har hele dette folket gjort. Det sier Gud. Wow. Hvorfor de forbannet da? Det ulydighet. Gud sier, gi så skal du få. Men de her, de ga ingenting. Når Gud sier gi, og du ikke gir, da du ulydig. Da, når du ulydig Gud, så du lydig Satan. Satan gjerrig og fattig. Gud rik og gammel. Så da kommer den givegreien på plass. Amen. Hvis du vil få, da må du gi. Det Guds rike. Det Edens hage. Babelske systemet, Babylons systemet, spar så du har. Guds Edens system, gi, så skal du få. Men de guttene her sånn, de ga ingenting. Derfor så sier Gud, dere forbannet. Så det her, det gjelder Guds folk. Så jeg snakket ikke om deg, kjære venn, som ikke har tatt imot Jesus enda. Nei, la det være. Jeg snakket med de som frelst nå, vet du. Amen. Glory to God. For at du skjønner at Gud, han vil at du skal få. Amen. Når du gir til Gud, så vil Gud gi til deg. Den måten så blir ditt hjerte styrt og avhengig av Gud. Forstår du? For nå du avhengig av Gud, at Gud skal dekke dine behov. Og da trenger du Gud, og Gud elsker at du trenger han. Forstår du meg? Og hvem har æren da, når du har fått? Det Gud. Han vil ha æren, skjønner du? Og han gir deg mer enn noen gang den verden kan gi deg. For verden gir ingenting. Du må fortjene det.
Du må slite ræva av deg, unnskyld uttrykket, her ute. Du må fortjene det. Hvis ikke så får du ikke noe. Forstår du? Men Gud ikke sånn. Gud vil han gi deg gaver. Du bør ikke fortjene det. Forstår du? Men han vil bare gi. Det det som så fint. Her det snakk om kjærlighet. Amen. Nå hoppet vi litt inn i det, så hoppet vi litt ut igjen, vet du. Halleluja. Så går vi videre her, vet du, i Esra 8.30. Var det vi tok av, tror jeg? Skal vi se her. 8.30. Nei, det har vi ikke tatt. Der. Jo da, her var det, de målte opp alt sammen. Slik tok prestene og levittene imot sølv og gull, og alle gjenstandene etter vekt, for å føre det alt til Jerusalem. Til Guds hus. Amen. Glory to God. Halleluja. Så alt skal inn i Guds hus, vet du. Amen. Halleluja. Og så tar vi siste verset. Det Esra 10.2. Til 4. Shekana, sønn av Iel, en av sønnene til Elam, tok da til ordet og sa til Esra, «Vi har vært troløse mot vår Gud, for vi har levd sammen med hedneske kvinnfolk, nei, hustruer, til andre folkene i landet. Men ennå det håp for Israel i denne saken. La oss derfor slutte en pakt med vår Gud om å sende bort alle disse hustruene, og dem som født av dem, etter rådet fra Herren, og fra dem som skjelver for vår Guds bud, og la det bli gjort etter loven. Stå nå fram, for denne saken hviler på deg. Men vi skal også være med deg. Vær bare sterk, og gå til verket.» Så tenker du kanskje at hva var egentlig feilen her? Det var jødiske menn som har bodd i Babylon. De i verden. De har vært fanger i verden. Når de har vært i verden, så har de sett på kvinnene i verden. Og de har tatt dem til seg som hustruer, koner. Forstår du? Og de har fått levd et liv med dem i fangenskap. Og så har de fått barn med dem. Og her så reagerer menigheten med en gang og sier, hva har skjedd? Han, presten her, Esra, han river av seg klærne. Han drar ut sitt eget skjegg og hår av hodet. Han skriker til Gud. Han skriker og skriker, sier Gud, hjelp oss, frels oss. Dette en ond ting menigheten ditt folk har gjort. Hvorfor det? Jeg elsker ikke Gud alle mennesker. Hvorfor det så gærent? Og så detter alle sammen på knea og sier, hjelp oss, frels oss, Gud. La disse kvinnene gå vekk ifra oss. Hva det? Hva betyr det? Det en åndelig betydning. Det betyr det at disse kvinnene her, for Gud, så var det at de drev hor. Forstår du? Fordi at nå var det var et annet, urent folkeslag som har kommet inn i Guds hellige folk, som Gud hellighet. Det urene folkeslaget, de vant til å tilbe dokker, altså da dæmoner. Enhver dokke du tilber har dæmoner rundt seg. Buddhisme, wow! Millioner av dæmoner! Hinduisme, wow! 350 millioner guder i hinduisme. Helt sykt! Det dæmoner alt sammen. Gud vil ikke ha dæmoner inn i menigheten. Så de mennene her, de måtte skille det folket ut. For her hadde de drivet hor framfor Gud, med å ha feil kone. Gud ren og hellig, og Gud hater Satan. Han vil ikke ha noe med, som fra Satan inn. Forstår du? Så det renhet i menigheten til Gud. Når menneskene som urene, de hjertelig velkommen til å komme inn i menigheten. Men der begynner renselsen. Der begynner renselsen, sånn at alle som i menigheten skal være rene. Hvis ikke, så blir det splid i menigheten. Menighet betyr det mennesker i enighet. At Gud en, og Gud elsker oss, og vi elsker Gud. Det menn i den enigheten.
Så da vil si at det kommer folk som ikke frelst, de kommer inn i menigheten, de blir frelst. Og de blir renset i sitt liv. Nå vil, det alle i menigheten, de vil samle seg rundt de som har kommet inn i menigheten, og så vil de ha selskap med de og være sammen med de, og påvirke de med kjærlighet, sånn at de får renset ut alt i sitt liv som feil og dumt og ekkelt, sånn at Gud kan med sin kjærlighet komme nærmere deg, som ny i menigheten. Da sånn skal menigheten jobbe. De skal omringe alle ufrelste, og ta vare på dem i kjærlighet, lære dem og ha selskap med dem, og hjelpe dem i hverdagen, og sånn. Det menighetens arbeid, forstår du meg. Så det må være opp og gå. Men det en selvrensning i menigheten. Hvis ikke så blir det splid. Hvis du tenker, ja, herlig Gud elsker alle da. Jeg kan jo bare gjøre sånn som jeg vil, ja da. Og så går jeg i menigheten når jeg vil, ja da. Og så kommer du inn der. Og så, det betyr at du, nei. I menigheten, når du får et liv med Gud, så betyr at det, jeg må ta opp mitt kors. Det betyr at jeg må fornekte mine begjær og følelser og lyster. Det en prosess. Det det jeg ikke gjort i morgen. Alt det der. Men ettersom den hellige ånd leder vår, så må vi være lydig i den hellige ånd. Og så jo mer den hellige ånd viser oss, jo mer legger vi bak oss. Hvis du ser at, ja, den bokserien der, ja, den har ikke jeg tenkt på, den ligger på loftet. Ok, ja, den feil, ja. Ok, den hellige ånd bare visste da det. Den ligger i pappeska på loftet. Og så ser du det, så kjenner du det, du får en tanke at det feil. Oh. Wow, de bøkene nå må vekk. Du blir helt clean walker, og så bare vet du det. Da har den hellige ånd fortalt av det. Da går du på loftet og drar vekk den esken, så palmer den. Så han driver den hellige ånd ned. Hvorfor gjør han det? For han vil ikke at du skal være syk. Eller ha fattigdom og lidenskap, altså ha flere problemer. Fordi at mange ganger så har du ting i huset ditt, som produsert av dæmoner. Mm. Du har krimbøker og sånne ting. Du vet at de forfatterne der, de sitter i en dæmonisk verden, og de får åpenbaringer. De får se og høre fra dæmoner, og så skriver de spennende bøker. Det fengende å lese, det skikkelig bra å lese, men det dæmonisk. Og så når du leser det, så åpner du ditt hjerte, og så, wow, det her var kult. Du klarer ikke å stoppe å lese, du må bare lese hele serien på bare noen liten tid. Men det dæmonisk. Da har du fått det i deg. Og så etterpå så setter du bøkene vekk. Og så lenge du har bøkene rundt deg, så har de dæmonene som påvirker forfatteren, de har lov til å være i det huset de bøkene i. Ja. Og den hellige ånd vil spare deg for sånt. For han elsker deg. Dæmoner vil bare drepe mennesker. Forstår du meg? Jeg snakket med et menneske som drømte hver natt det samme, at det sprang rundt i gangene. Og det var en dæmon, eller en mann etter med kniv. Og det samme skjedde at det mennesket, det snublet datt rett foran en speile, hver gang rett før det våkna. Og den dæmon klarte å kjøre kniven i det mennesket. Hver gang. Det var hver natt, samme drømmen. Hvorfor det? For nå begynner, da begynner mennesket, og du blir først redd, og så begynner du å tenke på det her dumt og rart og ekkelt, og begynner du redd for at du skal sove, du kommer til å drømme det samme, det gjør du jo. Til slutt så får du tro på det. Forstår du? Og da du klar for dæmonen å drepe deg. Da du klar. Nå vet du, du bare venter at, hva, tider jeg skal bli drept nå, jeg bare vet det skjer. Ja. Bibelen sier, det du tror, det skal du få. Det jeg fryktet, det kommer over meg. Det står i Bibelen. Det er sånn dæmoner jobber, for å få drept mennesker. Så dæmoner sender drømmer, og dæmoner veldig viktig for en dæmon, at du ser på horrorfilm, du leser kriminalitetsbøker og mord og sånne ting, så for at da vil det komme inn ideer i deg, og dæmonen har litt å bruke og kjøre på, skjønner du. Og får deg inn i en feil gate. Sånn at den hellige ånd vil vise deg ting som du har i huset. Han elsker deg. Han vil bare åpenbare ditt hjerte. Så at du kommer inn i det hellige og det gode, forstår du. Det renselsen. Den hellige ånd vil ha deg hellig, vet du. For at den hellige ånd som bor i deg, han vil gjøre deg hellig. Det hans oppgave å gjøre deg hellig. Forstår du? Men da må du være lydig. Når den hellige ånd viser deg ting, og så tenker du, nei, jeg vil ikke hive det da. Det var jo passet teit vel. Nei, gjør det. Du vet ikke om det, du.
Den hellige ånd vet hva som bak det der og der. Han vet det. Det kan være en liten lekefigur. Et eller annet. Noe tull du har i handskerom i bilen din. Du trodde ikke det var alvorlig. Kanskje du har vært på bruktmarked og kjøpt noen kul ring. Eller smykke eller øredobber eller noe sånt nå. Og så sier den hellige ånd til deg, få det vekk og hive det. Det er sikkert meg, det her blir tull, altså. Det kjøpte jeg billig på loppemarked, eller brukthandelen her oppe. Det kan ikke stemme det. Nei, jeg tror jeg bare går med det, tenker du. Det var bare sikkert bare noe sånn tull. Ja. Men du visste ikke det, at det var en heks som hadde gått med det? Det var en heks som har gått med det her, og det smykket har hun forbannet. Så nå det forbannelse over deg, for du har kledd deg med forbannelse. Det farlig, altså. Jeg vet om det, at folk har blitt demonbesatt, fordi de har vært på brukthandelen og så kjøpt smykker, de har ikke visst at dette forbannet. Det farlig. Du kan ta en gjenstand, og så forbanne den, og så gi til den. Når han putter den på seg, så blir han forbannet. Det farlig greier. Heksene driver med sånt nå. Det farlig greier. Men jeg skal ikke prate mye mer om det, jeg bare, hvorfor jeg datt inn på dette, det vet jeg ikke, altså. Det var ikke meningen i det hele tatt. For at det skulle jo prate om menigheten. Men at det jeg egentlig prater om, er angående menigheten, at menigheten har den funksjonen, renselse, forstår du. Og det det jeg driver med i gruppa her, sånn. Jeg vet at du skal få catche dette her med sannheten. Jeg ikke ute etter noen her, jeg dømmer ingen. Kjære deg, du gjør hva du vil med ditt liv, helt bønn ærlig. Men jeg vil komme med sannheten. Den har en retning, og den vil aldri forandre fordi at du synes det feil. Den forandrer aldri retningen. Den går den veien, uansett om du liker det eller ikke. Den vil aldri forandre seg. For da, hvis en sannhet forandrer seg, så blir den i løgn. Da det ikke mer sannhet. En sannhet stabil og går i en retning. Og så kan du hoppe på sannheten og gjøre hva du vil. Men den blir der uendelig. Forstår du meg? Så jeg leverer en sannhet, så det mange som blir sure og sinne på meg, vet du, for jeg gjør det. Men det får bli opp til dere. Jeg elsker dere alle sammen med en åndelig kjærlighet, så gjør du hva du vil med det. Men inni den gruppa her, så det en renselse som pågår nå, forstår du. Flere og flere blir frelst, forstår du. Halleluja. Og det godt. Amen. Glory to God. Vet du hva? Nå jeg sikker på, jeg holdt på i hvert fall 2 timer, ja. Du har holdt deg våken og greier. Det helt kjempeherlig. Så sier jeg takk for at du har vært med, vet du, i Jesu navn. Så nå har jeg gått igjennom alt sammen. Halleluja. Så sånn er det. Se her. Ja, det er en lang visse. Det fikk jeg av Herren. Amen. Glory to God. Men før vi helt giver, så er vi like greit at vi ber litt sammen. Jeg synes det. Amen. Åh, Jesus, halleluja, jeg priser deg. Jeg takker deg, himmelske far, Jesu navn, halleluja, for alle sammen i den gruppa her, far. Jeg velsigner alle sammen, far, som i den gruppa her, som elsker deg, far, og alle de som her, som ikke vet hvem du enn og far. Jeg elsker dem alle sammen, far. Jeg takker deg, far, for at du leder alle sammen inn her i den gruppa her. Jeg priser deg, far. Jeg takker deg, far, for at jeg har fått, at du har gitt meg den tillitserklæringen, at jeg får lov til å forkynne til ethvert av disse menneskene som i denne gruppa her i dag, far. Amen. Halleluja. At de får en opplevelse med Guds ord, og ting kommer på plass i deres liv, så de skjønner at du gammel, du rik, far, og du ønsker å gi din rikdom til dine folk, far. I Jesu navn, bare vi lydige og reiser opp og begynner å gå i tro og gjøre din vilje, far, så vil du belønne dine arbeider her, far. I Jesu navn, det det handler om, far, at du vil bygge en menighet der det bare glede, og kjærlighet, og fred, og det rikdommer der. Amen, og gavmildhet. Halleluja, det din himmel, det ditt Guds rike, far. Og vi vil at ditt rike skal komme til oss, far, i Jesu navn. Takker deg, far, for at du stadfester ditt ord i Levis ministeri, far, i Jesu navn, og at det skal være tegn for alle som i denne gruppa her, far, at de skal se at den preken her jeg preker nå, det skal komme veldig snart. At penger skal rulle inn i den menigheten her, Levis ministeri, og den skal bli veldig stor, og den skal bare vokse og vokse og vokse. Jeg vil gjerne ha Norges største menighet, far, i Jesu navn. Amen. Så takker jeg deg, far, for at du ordner det. Jesu navn, det ditt ord, og jeg tror på deg, og jeg vet at du, ingenting umulig for deg, far. I Jesu navn. Amen. Og jeg ber, far, over alle i denne gruppa her nå med en gang, far, og jeg bare priser deg, far, for alle som syke nå, så bare befaler jeg all sykdom å gå og forlate deres kropper nå, far, i Jesu navn. Ingen skal være syke og dårlige i denne gruppa her, far. I Jesu navn. Amen. Jeg taler til smerter. Jeg taler til all ubehageligheter, og jeg taler til forbannelse over deres liv. Jeg ryker all forbannelse over deres liv nå. I Jesu navn. Glory to God. Halleluja.
Og jeg befaler all sykdom å forlate det med far. I Jesu navn, glory to God. Halleluja, halleluja. Takk Jesus for at du elsker dem alle sammen. Jeg elsker alle sammen. Jeg har ikke mot noen i denne gruppa her, far. Ingen. Jeg elsker dem alle. Jeg tilgir alle. Jeg elsker alle. Og jeg vil lære alle, far, i Jesu navn. Amen. Halleluja. Himmelske far, jeg bare priser deg, far, for at du toucher og rører hjertet nå. Hellig ånd, rør med menneskene i denne gruppa her nå. Bare rør med de alle sammen. Rør deres hjertet nå. I Jesu navn. Halleluja. Og dere kan også si det. Hellig ånd, jeg ønsker deg velkommen inn i mitt liv. I Jesu navn. Og da vil du kjenne ham. Da vil du kjenne ham akkurat nå. Faktisk er at jeg skal be en frelsesbønn med deg akkurat nå. I Jesu navn. Himmelske far, kan du bare be til meg nå, så tar vi en frelsesbønn. Amen. Kjære Jesus, jeg er en synder. Jesus, jeg kommer til deg akkurat sånn som jeg er. Jesus, kan du renvaske meg med i ditt blod? Jesus, jeg takker deg for at du døde for meg, og du sto opp igjen fra de døde. Jesus, jeg vil at du skal bare flytte inn i mitt hjerte nå. Kjære Hellig Ånd, jeg vil også at du skal flytte inn i mitt hjerte. Hellig Ånd, kan du være så snill og lede meg til Jesus, og lære meg hans vei å gå og kjenne. Hellig Ånd, fyll meg med deg, og fyll meg med din kjærlighet akkurat nå, kjære Hellig Ånd. I Jesu navn. Amen! Glory to God. Og så Satan, du har ikke lenger råderett over meg. I Jesu navn. Amen. Glory to God. Halleluja. Det er bra. Nå er du frelst, du er født på ny. Amen. Halleluja. Takk og lov, Jesus. Det er bra.